Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Sjekk ut mitt nyeste rom. Kult, eller hva? Så, dette rommet her tilhørte storebroren min. Nå har han flyttet ut, så jeg har fått overtatt dette rommet. Men, det kuleste. Jeg har fått overtatt TV-en og sofaen. Det er snilt. Veldig snilt. Så her kommer jeg til å trives. Veldig. Ja, men aller først trekning av konkurransen fra forrige video, hvor premien var en Adidas EM miniball til tre vinnere. Og de tre vinnerne, de kommer til å dukke opp på skjermen der. Gratulerer. Send meg en melding på Instagram eller på TikTok, og du får tilsendt din lille miniball. Så hvis du ikke tenker på skråtaket, så er det rommet her cirka dobbelt så stort som det rommet jeg hadde nede. Men i gulv så er det dobbelt så stort. Så hadde da det ikke vært skråtak, så hadde det vært dobbelt så stort. Men det er fortsatt veldig, veldig god plass. Det er det virkelig. Men det er ikke helt ferdig. Jeg skal bære opp arbeidsbordet. Det skal jeg ha der, foran vinduet, og da ved siden av sofaen, tenkte jeg. Så det skal jeg faktisk bære opp i dag. Og så litt sånn pynt og utstyr. Jeg har allerede bært opp den lampa. Den står der. Og så, ja, kanskje henge opp den drakta. Showkamp-drakta der. Kanskje det hadde vært fint? Vi får prøve. Det er allerede gjort en del endringer. Den svarte kommoden, den sto nede, og den passet perfekt der egentlig. Og der står det en hvit kommode. Den sto da ved siden av sofaen her, men da var sofaen trekt inn til veggen. Og der sto det et nattbord. Beklager mye forklaringer, men sånn er det. Og det har jeg da satt der. Men der har jeg et lite kjøleskap. Er ikke det kult? Kan jo vise, se her, stilig. Og det passer perfekt til fotballkvelder her. Og her skal jeg se mye fotball, og filmer selvfølgelig. Men til sommeren er det jo fotball-EM, og da kommer jeg til å sitte her og se alle kampene. Eller ikke alle kampene, jeg må jo på jobb også selvfølgelig, men i hvert fall se så mange kamper jeg kan. Det blir utrolig digg. Jeg har også en veldig fin utsikt. Se her. Og her kan jeg se ned til Rødbardammen, jeg kan se ned til kraftverket. Men jeg skal bære opp det arbeidsbordet mitt der nå snart, så det skal dere få lov til å bli med på. Ok, det er en ting jeg har kjøpt til rommet, som jeg alltid har ønsket meg. Se nå. Der, snart tilbake. Se her. Kunstgressteppe. Stilig. Så det tenkte jeg å ha kanskje her. Eller hva? Bare passe på at døra ikke... Ja, perfekt. Så, min egen lille fotballbane. Neida, men jeg har alltid ønsket meg et kunstgressteppe. Altid. Og det er så mykt og behagelig. Så deilig. Så når jeg våkner om morgenen, setter beina sånn, så kommer jeg til å kjenne kunstgress på føttene. Og da får jeg en følelse at jeg er hjemme, hvis du skjønner hva jeg mener. Og folk spør om jeg bor på banen, fordi jeg bruker veldig mye tid her. Fordi først tenkte jeg å ha det under senga der, og så ut på gulvet her, men det passer ikke akkurat under senga. Men det passer perfekt her. Helt perfekt. Men det betyr at jeg må si farvel til dette rommet her. Litt rart og litt trist. Det er det. Fordi vi bygde det huset her ferdig i 2004, da var jeg nesten 6 år gammel. Så det her har vært mitt rom i 20 år. I 20 år har jeg bodd her, eller ja, minus 3 år. Har jo vært student i Drammen i 3 år. Eller jeg var jo hjemme i feriene, men i hvert fall fortsatt rart. Så jeg har vært her lenge, og det har vært en del endringer. Vi pusset opp sist i 2021, her på rommet. Men det er en litt rar følelse å være her nå, fordi nå har jeg allerede sovet 4 netter oppe. Det er en god forandring. Det er det. For jeg trenger mer plass
Jeg har så mye utstyr av fotball, kameraer, klær, bøker, alt mulig. Så godt å få bedre plass oppe. Så i dag skal alt det der opp til rommet oppe. Det er tungt. Ok, sånn. Der. Det der var mye tyngre enn jeg trodde. Så jeg angrer på at jeg gjorde det alene, men... Ja. Kom igjen. Hvis jeg nå... Jeg kommer ikke inn der sammen med den. Jeg er ikke så tynn. Da gjør det sånn. Ja, nå drar jeg med teppet, men... Sånn. Men hvordan blir det å sitte her og se på TV nå? Ja. Perfekt. Perfekt. Ja, hva syns dere? Det er sånn passe. Det er ikke sånn helt som jeg så for meg, men det kan bli bedre. Det kan det. Sånn, da må jeg henge opp den her. Da har jeg hentet en hammer og litt spiker. Og så tenkte jeg å henge opp drakta. Ja, der, tenker jeg. Ser det bra ut? Kanskje? Sånn. Se der da. Er ikke det bra? Ja, kanskje litt for mye til siden, men det er greit, fordi hvis det er for mye til den siden her, og jeg skal ta i håndtaket, så slipper jeg å ta med drakta. Nei, da, som... Ja, du skjønner. Og så skal jeg skru på lampa. Skal vi se. Se der. Se der, se der. Fordi først tenkte jeg å ha lyset oppå her, men så ville da ledningen gå på skrå ned sånn. Og hvis jeg da tok tak i denne søvnet, så ville den dette på hodet mitt. Så den passet egentlig bedre der, synes jeg. Så må jeg finne noe annet å ha oppå her. Noe som ikke har ledninger eller som kan skade meg. Ja, vi får se. Vi får se. Så da har det blitt en del endringer i dag også. Satt opp bordet, jeg skal bytte stol, måtte bare ha for å prøve. Tatt opp kunstgressteppet, hengt opp drakta. Ja, og så noen flere småting kommer opp etter hvert, sånn, ja, litt pynt, men det kommer senere. Men ellers så ser det bra ut. Eller hva? Det ser mye bedre ut. Men det er en ting jeg må vise dere. Fordi den TV-en der, den har noen høyttalere bak sofaen. Så det vil si at hvis jeg ser på film eller et eller annet, så hører jeg bakgrunnslyder og bakgrunnsmusikk bak meg. Så hvis jeg for eksempel ser på en film da, og noen går langs en grusvei, så hører jeg tråkking bak meg. Det kan være litt skummelt, men jeg prøvde å se på fotball i går. Jeg så på Bayern München mot Lazio. Jeg filmer det her nå på onsdag. Og da hørte jeg supportersynging og jubling bak meg. Og da fikk jeg en følelse at jeg var på stadion. Så når Harry Kane skårte, så hørte jeg spikeren bak meg ropte, og var sånn, hvem er der? Åja, liksom, det er en utrolig følelse. Men i kveld så er det en ny Champions League-kamp mellom City og København. Da skal jeg bare filme etterpå, sånn hvordan det er å ha lyden bak her. Skal jeg vise det etterpå. Hør. Det er bare så kult. Og det beste er at her har jeg god plass. Veldig god plass. Fordi på rommet nede så var det nesten ikke noe girlplass. Det var kanskje bare, ja, her og til døra. Og så var det bare så bredt. Og her har jeg god plass. Deilig. Så jeg kommer til å være mye på rommet. Enten da se på film, TV, jobbe, kose meg med gresset. Men
Det er litt lyder når jeg går på teppet, men det får jeg tåle. Det får jeg tåle. Men da er det bare å si takk for at du så på. Håper at du likte videoen og rommet. Det kommer litt flere forandringer. Jeg skal jo sette opp PC-en etter hvert og så videre, men ja, jeg kommer til å lage masse videoer herfra. Så du kommer til å oppdage forandringer etter hvert. Men da er det bare å like, kommentere, abonnere, følge meg på sosiale medier, sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.